Du vet att Jesus fortalte apostlene mange ganger om veldig viktige ting. Han fortalte om himmelrik, spurte om tro, forklarte sin døde oppstandelse. Alle disse sakene var viktige, men en av de viktigste var bønn. Samtale med Gud. Jesus fortalte om bønn. Jesus forklarte hva bønn er. Jesus ba selv, og Jesus lærte om bønn. Hva er bønn? Hvordan kan bønn se ut? Vet du? Du som hører meg akkurat nå, spør deg selv om din bønn. Hvor ofte ber jeg? Kan jeg fokusere i bønn bare på Gud og hans saker? Hvor lenge må jeg be? I dag forteller Jesus til apostlene en lignelse om at de alltid skulle be og aldri gå trett. I en by var det en dommer som hverken fryktet Gud eller hadde respekt for noe menneske. Men så var det en enke der i byen, og hun kom gang på gang til ham og sa: «Gi meg rett overfor min motpart.» Lenge ville han ikke vite av det, men til slutt sa han til seg selv: «Enda jeg hverken frykter Gud eller har respekt for noe menneske, så volde denne enke meg slikt bryderi at jeg får i henne rett, ellers ender hun med å plage livet av meg.» Og så sa Herren: «Dere hører hva denne falske dommer sier? Og så skulle ikke Gud gi sine utvalgte rett, de som roper til ham dag og natt, selv om han syns å gi seg tid? Jo, jeg sier dere, han skal snart nok gi dem deres rett. Men når menneskesønnen kommer, vil han da finne troen på jorden?» Så, hvor lenge skal jeg be? 5 minutter? 1 time i uke? Av og til? Nei. Jeg må be så lenge som mulig. Men det betyr ikke at jeg må sitte hele mitt liv i kirken. Nei, Jesus sier at jeg alltid skal be og aldri gå trett. Det betyr stole alltid på Gud, be ham iherdig og ikke gi opp. Selv om du ikke ser din bønns frukter eller effekter. Husk at det er en åndelig virkelighet, og din bønn virker uansett. Det er også mulig at du skal se din bønns frukter bare etter din død. Din bønn gir mening uansett. Enda større da. Men det er typisk for oss mennesker at vi vil se våre bønns frukter.
eller forstå betydningen av bønn. Det var en ung mann som ville forstå betydningen av bønn. En dag hørte han om en klok munk med stor visdom. Han bodde alene i skogen. Da den unge mannen kom til ham, sa han: «Mester, kan du forklare meg betydningen av bønn? Se, jeg ber veldig ofte og mye, men jeg syns at Gud ikke hører meg. Jeg tenker at min bønn gir ikke mening. Jeg gir opp.» Klok mann svarte: «Jeg skal hjelpe deg gjerne, men først, ta denne potetkurv og hent meg vann fra elven som i nærheten.» Ung mann så på ham litt overrasket, men gikk. Da han kom tilbake, la han merke til at potetkurv tom. Da munk sa: «Jeg ba deg om vann, ikke sant? Hvorfor brakte du meg en tom potetkurv? Gå igjen.» Ungmannen ble litt irritert, men gikk. Da han kom tilbake, det var samme situasjon. Potetkurv var tom. «Gå en gang til», svarte munk. Ungmannen gikk og kom tilbake, men som du forventer, med tom potetkurv. «Det var den siste gang. Jeg gir opp. Det er bortkastet tid», sa mannen. Men munken svarte: «Ta det med ro, min sønn, og hør. Selvfølgelig er det umulig å hente vann i potetkurv. Men se på denne potetkurv. Den var veldig skitten, og nå den ren.» Det samme med din bønn. Når du ber, virker Gud i ditt liv, selv om du ikke ser frukter. De kan komme i morgen, men de kan komme om 20 år. Men din bønn renser, og alltid, uansett frukter som du ikke ser kanskje nå. Bare tro på det, og be. Tro og be. Tro og be.